Ja, nå vi i Høydalsveien 25. Det et rehabiliteringsprosjekt hvor det skal være fire forskjellige restauranter over tre etasjer. Hvor de har valgt å bruke masse betonginnredninger. Jeg har laget denne baren her, som en plaststøpt konstruksjon. Først understellet, eller sokkelen, og så plaststøpt denne plata. Og så har jeg laget tre bord som laget i elementer. Og 18 elementer som montert inn i en liten skillevegg og i fronten på en bar. Som alle sammen har sine type utfordringer da. Det er jo en liten konstruksjon betongmessig, men det er masse momenter som må tenkes på og tas hensyn til. Planen eller ønsket mitt med overflatene har vært å vise kvaliteten i betongen. At man ikke lager en død, grå flate, men at man kan så mye som mulig se livet i betongen. Jeg er jo glad i at materialet skal synes, så man skal få frem kvalitetene, ikke at det bare er den sånn en grå, enhetlig flate.